Riktig god morgen og velkommen til en ny episode av podcasten Utanfor, men Innafor. Produsert og levert av Parkinsonforeningen i Oslo og Akershus, og programleder i dag Edgar Valdmanis. Riktig god morgen til dere der ute. Da vi straks I gang med en helt ny episode av podcasten Utanfor, men Innafor. Et par korte kunngjøringer først, påminnelser til dere alle, at dere melder dere inn I Parkinson-registret. Vi strever stadig med å finne ut hvor mange det av oss. Jeg sier oss, for jeg har diagnosen selv, og jeg har meldt meg inn I Parkinson-registret, som du finner på helsenorge.no. Bare gjør det. Og en ting til, hvis du en av dem som sitter innerst I skapet og tenker at «Oi, nå har jeg fått en diagnose», og det var litt flaut. Det ikke flaut I det hele tatt, for en drøy uke siden hadde ukebladet hjemme, et helsebilag faktisk, hvor Parkinson-saken fikk forsiden og fem sider inni med tre flotte kvinner som spiller bordtennis her I Oslo, og sier at det hjelper fantastisk både på å dempe symptomene, og at de faktisk føler seg også I bedre form enn da de begynte å spille bordtennis for cirka et år siden her. Og de står også frem glade og fornøyde der, og kan de, så kan du komme ut, bli med på alt det flotte vi gjør. En som har angrepet det litt fra utsiden forskeren Harald Lampos Solis, som sitter på Universitetet I Bergen. Vi skal straks ta ham inn I studio. Vi har en liten sånn mellomvignett, men heng med, så vi straks tilbake. Da sier vi hjertelig velkommen til Harald Lampos Tsoulis, også kjent som Harris. Velkommen inn. Hei Edgar, takk for invitasjonen. Bare hyggelig. Kan ikke du si litt om deg selv som person først? Litt sånn ja. Bakgrunn. Du forsker, men du da lege av bakgrunn, eller det noe annet? Ja, det stemmer. Altså, jeg overlege og professor I neurologi ved Haukeland Universitetssykehus og Universitetet I Bergen. De siste årene så har jeg jobbet hovedsakelig med forskning. Jeg nemlig K-leder, en av to ledere ved Neurosismed-senteret for klinisk behandlingsforskning I neurologi, der vi driver og tester nye behandlinger for neurologiske sykdommer, og der jeg har ansvar for de såkalte neurodegenerative sykdommer, hvor min egen forskning på Parkinsons sykdom. Jeg også leder for KG Jebsen-senter for Parkinsons sykdom, som det vi kaller for et translasjonssenter. Det betyr at KG Jebsen-senteret jobber med å oppdage og utvikle nye behandlinger og nye og bedre måter å diagnostisere Parkinsons sykdom og andre parkinsonismer, mens med Neurosismen-senteret driver vi da med klinisk forskning, som betyr at vi anvender eller tester disse diagnostiske metodene og behandlingene på mennesker, på pasienter. Oi, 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 det var jo en solid smørbrødliste. Litt mer på deg som person, familie og du bor I Bergen, da går jeg ut ifra. Ja, jeg opprinnelig fra Hellas. Jeg var født I Hellas, vokste opp I en liten by I Nord-Hellas. Flyttet fra Hellas til Ungarn når jeg var 17 år gammel, og så studerte jeg da medisin I Ungarn, og fra Ungarn flyttet jeg til Norge I 2003, altså, og det var I Bergen. Ja. Så jeg har bodd I Bergen I år, det faktisk I november I år, blir det 20 år siden jeg flyttet til Norge. Så nå har jeg bodd I Norge lengre enn jeg har bodd I Hellas. Ja, det jo en milepæl I seg selv, vil jeg si. Men hvorfor Norge og hvorfor Bergen? Var det kjærlighet da, eller? Hva sa du? Var det kjærlighet da?
Nei, det var nemlig ikke det. Altså, kjærligheten kom etterpå. Nei, det var, jeg må innrømme å si at det var mye tilfelligheter. Jeg hadde lyst til å se verden. Jeg flyttet ut fra Hellas når jeg var 17 år gammel, og da var jeg til Ungarn for å studere, og der traff jeg mange nordmenn. Så det var ikke kjærlighet i det tilfellet, men jeg fikk veldig mange gode venner fra Norge da. Og når jeg var ferdig å studere, så var spørsmålet hvordan skal jeg videre, skal jeg tilbake til Hellas? Jeg kunne jo alltid gå tilbake til Hellas, men jeg ville fortsette å reise og se verden og oppleve andre land og andre kulturer. Så mine kompiser og venner overbeviste meg å komme til Norge. Jeg visste ingenting om Norge på det tidspunktet, absolutt ingenting. Men jeg var young and unafraid, som man sier. Ja, og så kunne du reist et sted hvor det var tørt i hvert fall et par dager om året, men du valgte Bergen altså. Ja, det er morsomt at du sier det, for du skjønner at jeg tenkte altså, rett før, jeg hadde tatt avgjørelsen å komme til Norge, men jeg tenkte at ok, jeg får ta en kort tur og se hvordan Norge ser ut. Og det var juni måned, og jeg tok en kort tur til Oslo. Så mitt inntrykk av Norge på det tidspunktet var at det er et fantastisk grønt og land der det alltid er sol. Og så neste opplevelse var at jeg ankom til Bergen midt i november. Og så skjønte jeg at nei, her er det store geografiske forskjeller og sesonale forskjeller også. Ja. Men det må jo ha vært ok allikevel, siden du faktisk har blitt værende i Bergen i 20 år. Ja da, det er altså her bygget min forskning her, jeg har bygget min karriere her, og det er jo det her jeg bor, sant? Ja. Her hjemme i Bergen. Ja. Hvor mange års påbygg er det før man kan kalle seg professor og overlege og dette her? Altså en vanlig legeutdannelse er hva for noe, 6-7 år? Ja, altså en vanlig legeutdannelse er 6 år, og når man er ferdig med det, så er man lege da, men man må fortsatt ta turnus, og så må man da spesialisere seg i et eller annet fag eller annen spesialitet. Og varigheten på forskjellige spesialiseringer varierer litt da, men de fleste ligger på mellom 5 og 6 år. Ja. Nevrologi er 5 år. Så 6 års studie pluss turnus pluss 5 år spesialisering er man da nevrolog. Og som oftest vil man da få en overlegestilling. Professor er mye mer diffust, vanskelig å si, for det finnes ikke en sånn, det finnes ikke en klar eller fast spor for professor som får overlege. Det kan jo, de fleste bryr jo aldri det. Jeg kan ikke si hvor lang tid det tar å bli professor. Det er veldig penger. Det er noen års innsats som ligger bak her. Absolutt, absolutt. Men for å bli lege og spesialist i en eller annen spesialitet, så er det et visst antall år man må jobbe. Mens professortitelen er mer basert på akademisk prestasjon. Nemlig. Så man kan bli veldig tidlig eller veldig sen eller aldri avhengig av prestasjonsnivået. Dette var en fin inngang til et av våre standardspørsmål, som er: hva skulle du blitt hvis du skulle blitt noe helt annet enn nevrolog og... Noe helt annet, altså ikke medisin? Ikke medisin. Nei, jeg tror det hadde fremdeles vært, eller jeg vet at det fremdeles hadde vært innenfor vitenskap. Jeg vet ikke, kanskje altså, nå regner jeg med at du på en måte, at du tar biologi og det samme med medisin, så hvis det ikke skal være biomedisin, så tror jeg det hadde kanskje vært fysikk. Akkurat, du er tungt på det akademisk her. Ikke noe bussjåfør. Jeg gleder vitenskap. Ikke noe kokk eller ikke profesjonelt i hvert fall. Nei. Og så har vi et lite spørsmål til, og det er: har du en sånn fun fact, et eller annet som ikke så mange vet om deg? Du, godt spørsmål. Jeg var jo ikke forberedt på spørsmålene dine, så om jeg har en fun fact, kan ikke vi
kan ikke få lov å tenke på det mens vi prater, og så kommer vi tilbake til det spørsmålet på slutten av intervjuet? Ja, det kan vi godt gjøre, vet du. Litt tilbake til forskningen din. Hva det konkret du holder på med nå? Hvilke prosjekter det som såpass enkle at du kan forklare det på ett minutt til lytterne våre? Ja, som ikke altså, neurologer, men som sitter på den andre siden av bordet og får diagnosen? Jeg kan begynne med kanskje det viktigste, hva som målet med forskningen. Og målet med forskningen vår, det ingenting mindre enn å finne kur på Parkinsons sykdom. Vi ønsker... Ja, sant? Det det vi vil. Vi ønsker ikke at Parkinsons sykdom skal eksistere. Vi ønsker å bli kvitt den. Og det det som vårt mål da. Men for å komme seg dit, det jo vanskelig. Det ikke bare vi, det mange andre forskningsgrupper i verden som jobber med dette. Vår innfallsvinkel i det at, og det selvfølgelig basert på funn vi har gjort da, at en ting som spiller en veldig viktig rolle for Parkinsons sykdom, det mitokondriene, som da det energi, de mikroskopiske energifabrikkene heter, som vi har inne i alle våre celler da. De små energifabrikkene, det de som da konverterer matstoffene vi spiser til energi. Og både vi og andre har funnet at det nå veldig galt med mitokondriene, med de små energifabrikkene våre, kraftanleggene våre, når man får Parkinsons sykdom. Så vi forsøker både å forstå hvorfor svikter kraftanleggene, energifabrikkene ved Parkinsons sykdom, og hvordan kan vi slå dem på igjen. Hvordan kan vi gjøre sånn at, eller finne en behandling som gjør at de energifabrikkene fungerer normalt igjen. Og vi tror at det kan bremse eller til og med stoppe sykdommen. Og i fremtiden kanskje forebygge sykdommen. Oi, oi, oi. Hvor smått dette materialet dere forsker på? Hva tenker du med når du sier materialet? Altså du sa energifabrikkene inne i cellene våre? Ja, de veldig små. Altså, de inne i cellene, de heter mitokondrier, og man har opp til flere tusen sånne små fabrikker inn i hver av våre celler. Så de veldig små. Ja, det... Og de ikke unike for mennesker. Altså, alt liv på planeten bruker disse mitokondriene for å da danne biologisk energi. Riktig. Hvis jeg melder meg som forsøkskanin, hva et eksempel på forløpet her? Ja, hvis du melder deg som forsøkskanin, så kommer du til å få velge å delta i en av flere behandlingsforsøk, behandlingsstudier, som vi da har gående. Hva vil det si? Er det disse blå og hvite pillene? Ja, en av de er det. Så når du kommer inn i en sånn studie, det som skjer er at du blir, vi bruker begrepet randomisert, og det betyr at du havner i en av to grupper. Du havner enten i gruppen som tar den der eksperimentelle behandlingen, eller i placebo-gruppen. Placebo-gruppen tar en pille som ser helt lik ut behandlingspillen, men det bare en sukkerpille. Den inneholder ikke et aktivt stoff. Og hvis du da melder deg på, eller melder deg inn i en av de studiene, så vil du få en behandling. Hverken vi eller du kommer til å vite om det er behandling eller placebo du har fått. Og så kommer vi til å følge deg opp veldig tett hver tredje måned med neurologisk undersøkelse, blodprover, og da ikke hver tredje måned, men to ganger i året også MR, altså HD-scanning. Og på slutten av den studien kommer vi til å sammenligne gruppen som har brukt placebo mot gruppen som har brukt behandling, og da avgjøre om behandlingen virker eller ikke. Akkurat. Og hvor langt i tid går denne forskningen? Det er flere av disse studiene. Den største er den som heter NOPARK, og vi har kalt den sånn for at det er negativt, sånn vi ønsker ikke at Parkinsons sykdom skal finnes, så studien heter NOPARK, og den går i ett år. Det vil si for hver deltaker er i studien i ett år, og når de er ferdig for at studien skal ha 400 mennesker totalt, og de 400, de begynner ikke samtidig. Så selv om hver deltaker er i studien i ett år, for å fullføre hele studien, tar det 3-4 år.
Og det vi har gjort da, for at de som kommer ut av studien ikke trenger å stå og vente uten behandling til studien er ferdig. Når man er ut av studien, når man har da vært i studien i et år, får man tilbud om å ta det aktive stoffet, altså ingen placebo, men behandlingen videre inntil studien er konkludert og analysert, og vi vet om behandlingen virker eller ikke. Riktig. Så de som kommer inn, de står i ett år på enten behandling eller placebo. Når de kommer ut, får de mulighet til å stå på behandling videre inntil hele studien er ferdig. Inntil du har 400 forsøkskaniner gjennomført? Inntil vi har 400 gjennomført, ja. Nå har vi ca. 300 gjennomført, og vi regner med at studien kommer til å være ferdig i slutten av 2024 eller eventuelt januar-februar 2025. Og når det skjer, så kommer vi til å vite veldig raskt, veldig kjapt etterpå om behandlingen fungerer eller ikke. Men er dette da en behandling som faktisk tar kverken på Parkinson, eller er det som det er med de daglige medisiner, hvor at i all hovedsak er symptomene som dempes? Nei, det er nettopp det. Det er en behandling som vi, altså nå vet vi ikke, det er derfor vi kjører studien, men meningen eller målet er å finne en behandling som kan bremse eller stoppe Parkinsons sykdom. Og det vet vi ikke enda. Vi har fullført og publisert mindre studier med 30 eller 20 mennesker, og da var det veldig lovende resultater. Men når det er så få mennesker, så er det også mye tilfeldighet. Så det er derfor det er viktig å fullføre med 400. Medisinen virker der, så er det ingen tvil på at medisinen virker. Og igjen, ikke bare bedre symptomer, men bremse sykdomsutviklingen. Dersom det skjer, vi vet ikke, vi krysser fingrene. Dersom det skjer og vi har et positivt resultat, så kommer vi til å i samarbeid med Statens legemiddelverket, SLV, og de europeiske autoritetene, den såkalte European Medicines Agency, til å fremme en sak for å få den behandlingen godkjent, sånn at den blir tilgjengelig for alle mennesker med Parkinson. I løpet av kort tid, altså. Og da skal du en tur til Stockholm og hilse på svenske kongen? Ja, hvis vi finner en kur for Parkinson, eller de som finner en kur for Parkinson, har en ganske stor sannsynlighet å treffe den svenske kongen igjen. Men det er sekundært. Det viktigste er å finne en løsning for sykdommen. Riktig. Hvor mange andre, holdt på å si, tilsvarende studier er det som løper parallelt i andre land på kloden? Det er et veldig viktig spørsmål, og jeg skal fortelle hvorfor det er et viktig spørsmål, for jeg skal vinkle litt mitt svar her. Når det gjelder Parkinsons sykdom, så er det mange studier. Altså, jeg har ikke talt, det finnes en webside som heter clinicaltrials.gov i et ord, og der blir alle kliniske forsøksstudier registrert da. Så man kan gå der og skrive Parkinsons sykdom som nøkkelord og telle. Jeg tipper at det er mer enn 100. Men det samme gjelder dessverre ikke atypisk parkinsonisme. De som vet som demens med levilegemer, progressiv supranukleær parese, PSP, som vi egentlig fikk vite litt mer om i anledning Petter Vennerøds siste film. Ja. Multisystematrofi, MSA, eller kortikobasal som CBS. Veldig kompliserte og lange navn, men kompliserte og lange som de navnene er. Dette er sykdommer som rammer mennesker, og disse sykdommene er mer alvorlige enn Parkinson. De har den store ulempen at symptombehandling som fungerer for Parkinson, sånn som levodopa, altså madopar eller cinemet, fungerer ikke på disse sykdommene, og de er oversett. Altså, det er, hvis jeg skal si det litt fra leveren, det virker som ingen bryr seg om disse sykdommene. Det finnes ingen nesten klinisk forskning på de sykdommene. Ingen i Norge, og veldig lite i verden. Kanskje 100 studier pågår i verden på Parkinsons sykdom. Det kan være 2 eller 3 studier på disse atypiske parkinsonismen. Hva kommer det av at ikke det er interessant å forske på dem? Det er et godt spørsmål. Jeg tror det er en kombinasjon av mange ting. De er sjeldnere.
Fordi de er sjeldnere, er det vanskeligere å få finansiering. Politikerne har ikke hørt så mye om de sykdommene. Og fordi det er vanskelig å få finansiering, så er det mindre populært blant forskere. Men jeg tror at en veldig viktig ting her er awareness og PR. For jeg kan dra en parallell da og sammenligne. La oss ta et eksempel. La oss ta PSP, som er sykdommen regissøren Petter Wennerød døde av. PSP rammer 700,000 mennesker. Oi. Det er sjelden, sammenlignet med Parkinson, som er ca. 150,000 av 100,000. Men la oss sammenligne det med en annen sjelden sykdom som folk vet veldig mye om, ALS. ALS rammer 6 til 7 av 100,000 mennesker. Med andre ord, PSP er omtrent like hyppig som ALS. Mm. Og den er ALS er nok litt mer alvorlig, men ikke mye mer alvorlig enn PSP. PSP har gjennomsnittlig overlevelse mellom 3 og 7 år fra diagnosen. Så det er en veldig, det er en svært invalidiserende sykdom. Det er en dødelig sykdom som da kan ta livet av et menneske i løpet av ikke så mange flere år enn ALS. Allikevel så vet alle, hvis du går ut på gata og spør, har du hørt om ALS, så vet alle hva ALS er. Det er hundrevis av millioner som blir gitt til forskning for ALS. Hvis du tar liggende spørsmål og spør, har du hørt om PSP eller MSA, så er det ingen på gata som har hørt om dem. Og det er ingen forskning på dem i Norge. Nei. Så det er noe vi ønsker å gjøre noe med. Vi ønsker å endre dette. Vi vil at i løpet av de neste 2 til 3 årene så kommer alle til å vite om PSP, MSA og CBS i like stor grad som folk vet om ALS. Og at det vil da tilsvarende finnes mye forskning på de sykdommene. Og vi forsøker da, nå sender vi en faktisk fristende i dag, vi sender en stor søknad til helseforetakene, til de såkalte samarbeidsorganene i alle 4 helseregioner i Norge, for å få finansiering for Norges første behandlingsstudie for de atypiske parkinsonismene. Da. Akkurat. Og vi håper at det kan være begynnelsen på en endring. Ja, du sier hele tiden vi. Hvor mange inngår i vi hos deg? Vi, fordi at jeg har jo, jeg gjør ikke all dette alene tydeligvis. Jeg hadde jo ikke, ingen kan klare dette alene, så jeg har en forskningsgruppe. Og det er altså, ja, det er ca. 50 mennesker i forskningsgruppa mi da. Akkurat. Som jobber med Parkinson og atypisk parkinsonisme, med parkinsonisme. Da. Ja, det er riktig. Hvor mange årsverk blir det? For jeg går ut for at ikke disse 50 jobber fullt, eller tar jeg feil? De jobber fullt. Ja, altså, nå er det 80%, men ja, la oss si 40-100%. Ja, 40 årsverk altså, som er engasjert i, ja. I den ene studien alene. Det er jo ganske... Nei, ikke i den ene studien. Oh. I alle våre Parkinson-studier. Dette er min forskningsgruppe. Min forskningsgruppe har mange studier. Hvor mange? Cirka? Jeg har ikke... det er litt vanskelig å telle. Det er mange. Vi har mange prosjekter. Ja. Men behandlingsstudier, der er det Nopark, Endos, også atypisk parkinsonisme. Også. Det er 4 behandlingsstudier da, ja. som går. Innenfor Parkinson og atypisk parkinsonisme. Ja. Så det er håp om at noe skjer? Ja, vi håper det. Ja. Men det viktigste her er at vi kan ikke ha for høye forventninger heller. Parkinsons sykdom er en vanskelig sykdom å forstå, en vanskelig sykdom å behandle. Så vi må være veldig klar for skuffelse også. Og hva skjer da? Hva skjer hvis den medisinen eller de medisinene vi tester nå ikke fungerer? Kommer vi til å bli skuffet og lukke butikken? Nei, vi kommer til å gå på neste. Neste og neste, inntil vi finner noe som fungerer. Ja. Vi gir oss ikke. Nei, det er veldig bra. Det minner meg om, det er mange sånne sitater som flyr inn, men det sies at Thomas Edison, som oppfant lyspæren, sa at jeg har ikke feilet 9999 ganger. Jeg har bare funnet ut 9999 måter for at lyspæren ikke skal fungere.
Det er riktig. Så på det 10.000. Forsøket så visste han hvordan den skulle fungere. Og så hadde han 9.000 metoder for å ikke få lyspæren til å fungere. Er det litt sånn med dere også da? Ja, absolutt sånn med oss. Vi har en, i vitenskapet snakker man, dette er ikke spesifikt for vitenskapet da, men i vitenskapet bruker vi veldig mye den metaforen med Murphy. Sånn Murphy's Law. Ja. Murphys tilstedeværelse er jo veldig stark i vitenskapsverden. Ja. Alt som kan gå galt, vil gå galt, sier Murphys lov. Og det er noe som alle våre nye forskere og PhD, eller doktorgradskandidater, lærer på en veldig smertefull måte, helt i starten. De begynner hos meg, og de er veldig ivrige, og ansetter de fra hele verden, ikke sant? Ivrige, veldig intelligente folk, men som ikke har opparbeidet erfaringen enda. Og så er de klare til å forandre verden. Liksom, ja, nå skal jeg på labben, og på en måned kommer jeg til å være ferdig med det prosjektet. Ja, sier jeg, det forutsetter at alle eksperimentene dine vil være vellykka, og det tror jeg ikke vil være. Jo, sant? Jeg har tenkt nøye på dette, alt kommer til å fungere. Altså, en måned senere så sitter de der, og det er ikke eneste ting som har fungert. Og dette ler du av. Nei, jeg må bare le litt, for det er litt smertefullt for dem, men samtidig lærer jeg for at dette er vitenskapen. Det er det som er science. Ja. Og det er en veldig klok person, jeg kan ikke huske hvem det var da, som sa sant, forsker og vitenskapsperson, det fungerer bedre på engelsk, det er liksom researcher and scientist, som jeg visst skal si det på norsk. Forsker og vitenskapsperson er ikke det samme. Alle kan være forskere. De færreste kan være vitenskapskvinner og menn. Ja. Og det er forskjell der. Ja. Alle kan gjøre et eksperiment, men å konseptualisere og komme med en idé og gjennomføre, tolke det riktig, det er vitenskap. Ja. Litt tilbake til Murphy. Du vet hvilket yrke han hadde? Hva sa du? Denne Murphy, med Murphys lov. Du vet hvilket yrke han hadde? Nei, det visste jeg ikke, nei. For da får du en fun fact, for Murphy var rakettingeniør. Så når man sier, it ain't rocket science. Det var faktisk nytt for meg. Jeg må innrømme, jeg visste ikke at Murphy var en person. Jo, det er en ekte person. Ok, så en fyldig side på, med mindre noen har funnet på alt sammen og jobbet veldig, veldig grundig for å få Wikipedia-siden til å se mest mulig ekte ut, hvilket jeg ikke egentlig tror. Så står det veldig fyldig der om Murphy. Jeg mener det husker at han er kanadier, faktisk. Det er mulighet til å ha feil på den, men det er veldig mange amerikanere som for så vidt da per definisjon også er amerikanere, men som er faktisk kanadiere. Det er jo en annen, en av de som mange tar for å være amerikanske amerikaner, men er kanadier. Er jo en mann som har støttet din forskning, så jeg her. Michael J. Fox Foundation. Ja. Har støttet dere. Ja, vi har fått finansiering fra Michael J. Fox stiftelsen, ja. Og det er jo en viktig, viktig stiftelse innenfor Parkinsons sykdom. De støtter nok ikke forskning innenfor atypisk parkinsonisme. De er kun interessert for Parkinsons sykdom, og det er det Michael har da. Ja. Men fair enough, de gir viktig støtte til Parkinsons forskning, ja. Mm. De har jo gitt millioner på millioner globalt. Ja. Hvor mange millioner på millioner har du mottatt? Eller er det konfidens i... Nei da, fra de? Ja. Altså, vi har fått den første bevilgning på, det var 3,5 millioner kroner, så ikke veldig stor, en veldig liten bevilgning for å begynne med. Men det er, de fungerer på en måte sånn at det kan føre til en større og større, større bevilgning hvis vi produserer resultater. Ja. Så vi har begynt med en liten bevilgning der. Ja, nemlig.
Da har vi kommet til spalten dagens ord, Haris. Har du et motto eller noe? Ja, altså vi har jo mange, men det en som jeg veldig glad i, og som vi har til og med skrevet på forskningslaben vår. Og det en gammel motto fra Arthur Schopenhauer, som sa følgende om definisjonen på forskning. Han sa, hva forskning? Forskning å se det alle andre har sett, og tenke det ingen andre har tenkt. Og den måten jeg veldig glad i. Ja, det et kjempebra dagens ord, vil jeg si. Det så det svinger. Og så har vi ukens dilemma. Riktig. Og, det altså at du må velge en av to. Du kan ikke være nøytral eller si at nei, du tar litt av den ene og litt av den andre. Det at enten får du drømmejobben, ja, eller så får du gifte deg med drømmepartneren din. Og det betyr at da får du ikke drømmejobben. Hvilket av de enkelt to? Enkelt. Drømmejobben. Og hva sier hun når du kommer hjem og sier at i dag fikk jeg drømmejobben, men... Nei, du sa ikke at jeg måtte forlate personen jeg sammen med. Du sa ikke det. Du sa at jeg måtte velge mellom to ting. Ja. Så det kan jo bety, det kan bety to ting, sant? Det kan bety at jeg veldig bestemt på at jeg vil ha drømmejobben, eller at jeg allerede har funnet drømmepartneren. Ja, ok. I say no more. Du reddet deg i land hårfint der. Før den ukentlige kransekakevitsen, så har vi utgangsspørsmålet til ukens gjest, og det hvem vil du invitere til middag, og hvor? Ja, det jo et godt spørsmål, og det jeg kunne tenkt meg å invitere veldig mange mennesker som jeg har lyst til å treffe, både mennesker som lever og mennesker som ikke lever, men det også litt avhengig av hvilken periode man befinner seg i, og nå det sånn at jeg og min kjære fikk en liten gutt, et lite barn for 1,5 år siden, vår første barn, og livet jo herlig med et lite barn, men det også sånn at vi ikke har så mye anledning til å gå ut og spise middag, så jeg tror jeg kommer til å gi et litt banalt svar og si at, ikke banalt for meg da, men jeg kommer ikke til å invitere Albert Einstein, jeg kommer til å invitere min kjære å spise middag på et lite spisested som vi liker veldig godt i Barcelona. Oi, det var jo bra. Da reddet du deg i land med drømmepartneren på den også. Så, ja. Det må vi si. Skal du forresten på Parkinson-kongressen i Barcelona? Nei, det skal jeg ikke, men jeg skal til Barcelona, siden du spør, sammen med en god kollega av meg i midten av juli omtrent. Og da skal vi besøke, vi er invitert til å besøke det såkalte Barcelona Hjernebank, der de samler og jobber med hjernevev eller hjerner fra mennesker med neurologiske sykdommer, blant annet Parkinson. Og da kommer vi til å inngå et samarbeid med de, fordi at vi ønsker å starte en norsk hjernebank, det vil si et norsk infrastruktur som samler hjerner fra avdøde mennesker da, med blant annet Parkinson sykdom. Og det får vi da ha en sjanse til å forstå sykdom. Oi. Så skal til Barcelona, men ja, ikke med min kjær. Da gjenstår det bare en, og det kransekakevitsen som runder av det hele etter å ha vært og brynt hjernen på både slagord og ukens dilemma og litt av hvert. Så har vi den tørre vitsen som denne uken lyder at livet begynner ved 40, men du går glipp av en masse moro hvis du venter så lenge. Ja, den var dårlig.
Jeg måtte bare komme ned på samme nivå som Serlin pleier å ligge på. Men det var faktisk alt for denne uken. Tusen takk for at du var med oss og delte, Haris. Veldig interessant å høre om forskningen, og at det på sett og vis er lys i enden av tunnelen. Og, selv tusen takk. Og så hører vi sikkert mer fra deg og dine i fremtiden nå. Ha det riktig godt, og takk for at du var med oss i dag. Selv takk for invitasjonen. Ha det godt. Det var alt i denne episoden av podcasten Utanfor, men innenfor. Produsert og levert av Parkinsonforeningen i Oslo Akershus med Edgar Vold Manis.